Ja, gratulerer med dagen. Norges Jeger- og Fiskeforbund er 150 år i dag. 1871 ble vi stiftet. Samme året kom rådyret vandrende inn fra Sverige. Så i dag så må vi feire koronafri bursdagsfeiring. Ta med familien, kohorten din ut. Lag god mat ved bålet. Her har jeg laget til varmrøkt villsvin og ytrefilet og rådyr i dag. Og så har jeg skikkelig marsipankake til Norges Jeger- og Fiskeforbund. Vi har vært i en folkebevegelse etter hvert, og vi har mye bra vi står for. Vi jobber for jakt og fiske også i fremtiden, og gratulerer med dagen. Dette blir bra!